bak innan bak. Eller sen kroke långt bak. Jag hade, jag kände en för denna år, skjønner du? Sena går en halv gang rundt. Oj. Så det trodde jeg ikke det var den typen. Den der. Dette er rygg. Ja, dette er ingen smågutt. Nei, den var god. Dæven. Du filmer den. Ja. Kom inn der. Jeg sveiver det jeg klarer. Shit. Sånn skal det være. Oi. Å, kommer den. Nei. Kvartertall, så. Jeg kjenner kreften i denne enda. Er det sværing? 5 kilo pluss. Den er kroka langt bak. Jeg ser, han er ganske svær, ja. Oi, nå kommer han. Shit, nå er han her. Han kan bare hit og vise seg frem, og så stikker han av igjen. Han sitter faen i meg i kjeften. Han gjør det, ja. Er det bra, eller? Ja. Oi, der kommer han. Ja. Ja, den er svær, ja. Det er den typen som i går. Ja, han er kroka. Han er ikke kroka, sånn. Der, ja. Han hadde bare viklet seg inn i scenen. Ja, den er det. Den er svær, da. Nei. Den skal jeg ordne meg selv. Men... da skal du hjelpe meg å komme forbi de steina der, Daniel. Oi. Men da haster ikke enda. For den er ikke klar. Ja, for da tar du den mellom her. Skal du ha fra hansker? Nei. Da skal vi ha den i land nede på der. Oi. Du gikk bort. Ja. Ok. Der er den, altså. Se på den, da. Ja. Vent litt. Ja. Lene, nå må du passe deg. På bein, det beinet sitter. Fordi den henger etter der, vet du. Har du tak? Ja. Okay. Jeg ser kroken sitter. Jeg tror den sitter i overkjeften. Ja. Eller lenger ned. Nei, ja. Sitter i overkjeften. Ok, nå går vi da. Du kan gå på den. Ja, da gjør jeg det. Bare vent fram. Nei, gå helt på her. Vi er våt, så driter jeg den nå. Oi, ikke mist den nå. Nei. Du må gå med hit. Jeg? Ja. For her må du overta stangen. Og nå bare passer du på holde. Oi. Det er noen stramt der, ja. Ja, det er noen stramt. Jeg ser at den skal lette deg, jeg. Prøver du å komme deg nedover, vet du? Nei. Nå kan du komme etter meg, damer. Hva
Hvað sér þú þar laga hann í öðru? Þetta er spúnni. Nú við múið þá þessu spúnni. Vaya. Det var nok med en gang. Gratulerer. Da blir det fisk til middag.